engasjement ved starten av landsstyremøtet her i går. Og takk til deg, Raymond, for at du satte politikken vår i et historisk perspektiv. Det er viktig at vi husker hvor vi kommer fra. I innlegget sitt så satte Raymond velferdsstaten på dagsorden, og løftet den fram som en av bærebjelkene i vår politikk også de neste 20 årene. Og det er bra. Dette er vårt politiske ansvarsmerke, og det er det som har kjennetegnet politikken vår de siste 50 årene. Jeg har lyst til å reflektere litt over dagens politiske kommunikasjon, slik jeg opplever det. Dette fordi jeg tror at måten vi kommuniserer på i offentlig rom kan undergrave den velferdsstaten vi er opptatt av å sikre. Det er et paradoks at på tross at min rekke kåringer framstår som verdens beste land å bo i, så vil lesing av et tilfeldig utvalg tabloidaviser skape et bilde av et samfunn som sliter på en rekke områder, hvor velferdstilbudet ikke ivaretar befolkningsbehov. Noen utfordringer er reelle og krever handling. Andre er medieskapte i en debatt som blir stadig mer handlingskraft. Bare for det er sagt, det er ikke vinter politiske snakker jeg tenker på. Påkallelse, dette gjelder de enkeltsaker som løftes fram i køen foran vedtatte prioriteringer, lokalt, regionalt og nasjonalt. Det er også de saker hvor norske statsborgere har havnet i et selvvalgt uføre et eller annet sted i verden, enten det er rettshjelp til lykkejegere i Kongo, eller manglende medisinsk hjelp til feltdattere i Himalaya. Jeg tror at måten vi møter dette på i det offentlige rom bidrar til å forsterke en utvikling som vi ikke ønsker. Forventningen om at velferdsstaten skal ta stadig større ansvar for en stadig større del av livet våre. Spesielt den delen som fra tid til annen befinner seg i motbakke med varierende helningsgrad. Etter mitt syn går det en grense for hvor langt velferdsstatens ansvar går, og vi politikere har ansvar for å kommunisere dette tydelig i det offentlige rom. Mediene har en viktig rolle i vårt demokrati. De skal sette fokus på skjevheter i samfunnet. Men vi kan ikke akseptere at VG-oppslag endrer samfunnets politiske prioriteringer uten at dette skjer etter en helhetsvurdering. Fra tid til annen kan det se ut som om vi er ferdig med å utvikle et fuglefjell-demokrati, hvor den som skriker høyest får gjennomslag for sine ønsker og behov. Både nasjonalt, regionalt og lokalt er de politiske prosessene i økende grad påvirket av et aksjonsdemokrati som tar ulike former. Folkets engasjement er viktig, og det skal lyttes til det. Men dette må kanaliseres inn i politiske prosesser hvor alle sider blir belyst. Hvor mange skolestrukturdebatter vi har hatt i kommunene, i skinnet fra fakkeltog, vet ikke jeg, men det er mange. Politikk, det handler om å sette dagsorden og løfte fram sakene til politisk diskusjon. Politikk handler om å prioritere rett. Men i dagens mediesamfunn handler politikk også svært mye om kommunikasjon. Det er selvfølgelig morsomt å følge Jens sin stravasiøse reise i Europa via Twitter og Facebook. Men vi løser ikke den grunnleggende utfordringen i vår politiske kommunikasjon her. I dette perspektivet handler kommunikasjon om å skape, eller rettere sagt, begrense forventninger. Vi kan ikke ta ansvar for alt. Vi må sette noen grenser, og av og til så må vi på en måte tydeliggjøre det i vår kommunikasjon. Jeg tror at hvis vi ikke makter å endre denne utviklingen, så vil aksjonsdemokratiet og byggelister få en stadig økt oppslutning og gjentag. Og det vil i sin tur være en trussel for velferdsstaten og vår hele sektor. Takk.